Hei, dette her må jeg faktisk si noe av det kuleste på, ja gud vet, helt sjukt. På vei opp i Death Valley, funnet det man lette etter, The Joshua Tree, fra coveret til U2. Albumet med samme navn. Treet er dødt, ligger. Men det er jo blitt en hyllingsvariant. Ja. Er du hypp, så er det bare å se. Det er morsommere den at jeg melder rør. Dette er veldig, veldig, veldig kult. Have you found what you're looking for? Og det gjorde man jo. Det var 4 timer en vei i bil, men det er jaggu verdt. En minnekoffert. En lyd. Det er helt dødsstille her. Så forresten en liten lizard som durer forbi her. Rent og fint. Det er ikke noe søppel på plassen her, og det synes jeg er kult. In the middle of nowhere.